Det starter vel på side 27, men hvis vi går nå over på 28, så ser vi også at det her med kvadratsetningene, det er jo ikke noe annet enn faktorisering, fordi at hvis vi ser på den første kvadratsetningen, så ser vi at her er bare flere ledd som er plusset sammen, men som kan skrives på gangeform. Eller en multiplikasjonform, altså en faktor gange en annen faktor. Og opphøyd i andre, det er jo bare den faktoren ganget med seg selv. Og noe opphøyd i tredje, det er jo bare faktor gange faktor gange faktor. Ganget tre ganger. Slik at det her er jo faktorisert form av dette, fordi at det er a pluss b gange a pluss b, og dette her er a minus b gange a minus b. Slik at her har vi, men her er det ikke noe gange inne i bildet. Det er liksom, her er det bare ett ledd minus et annet ledd pluss et annet ledd. Så det er dette som er på faktorisert form, og ikke dette. Så vi har egentlig snik innført allerede ved det her begrepet faktorisering allerede i første timen i dag, når vi holder på med kvadratsetningene, første og andre. Er det noen som husker, hvorfor er det ikke noe kryssledd i konjugatsetningen, den nederste der? Er det noen som husker hvorfor? Eller har en huskeregel på det? Hvorfor er det ikke noe kryssledd i den nederste setningen der, konjugatsetningen? Ja? De midterste ledene kansellerer, ja. Altså kryssledder, de hadde det ene et minusfortegn, og det andre et pluss. Og de opphøyde hverandre. Det er helt riktig. Så når vi hadde en mix, det er i hvert fall min huskeregel, når vi har en mix mellom pluss og minus, da er det ikke noe kryssledd. Mens når vi har en pluss her, da legger vi sammen, da er det to ledd her som er i samme familie, fordi at a gange b er det samme som b gange a. Og her er det akkurat samme, her er det bare minus begge plassene, da blir det minus der. Det er i hvert fall mine huskeregler. De kan dere gjerne bruke hvis dere vil. Men i forbindelse med faktorisering, det det her dreier seg om i faktorisering, det er at du har et ledd gange et annet ledd. Derfor så er dette faktorisert form. La oss ta et par eksempel. På side 28 da. Eksempel, vi har 4 a i andre minus 20 ab pluss 25 b i andre. Dette er ganske vanskelig da. Men la oss se litt på det. Vi kan bruke litt stirremetode her. Og så prøver vi å stirre dette her i hjel. 2, det vet vi, er det samme som 2 i andre. Så det første leddet her blir bare 2 i andre, a i andre, minus et eller annet. Og så vet vi, og så bruker jeg det enkle faktum, at så trivielt at det er nesten ikke å skrive opp, at 20 det er bare 2 ganger 10. Det er en faktorisert form, for en faktor gange en annen faktor. Vi kunne faktorisert det videre. Men vi bare bruker det her nå, vi skal forklare hvorfor. 2 ganger 10 ganger a ganger b, pluss 25, hva er det? Kvadrat av hva for noe? 5, ja. 5 i andre er 25. Så vi skriver det her om da som 5 i andre ganger b i andre. Enig så langt? Men de tror de skriver det her sånn i. Er dette riktig? Er 2 i andre, a i andre,
Bam, bam, oppe I de andre. Det samme ting igjen? Ja. Det var jo en av reglene vi lærte det. Var det ikke, ja? Det var en av disse her reglene her. Jeg skal slå opp for dere så dere slipper. Kan vi se. Hvis vi ser på den nest nederste regelen her. Den nest nederste regelen, det var en regel vi så på side 20. Dere kan få slippe å ta her tilbake. Nei, den der mener jeg. Denne regelen. A ganger B, hvis vi har n lik 2 da, for eksempel. Da ser vi det at A ganger B opphøyd I andre, hvis for eksempel n lik 2. Det et eksempel bare. N lik 2, det samme som A I andre, ganger B I andre. Enig? Så det vi har gjort, det bare å anvende oss av denne regelen. Og der ser du at vi bruker den der bevisst eller ubevisst hele tiden. Og det jo nettopp det det her dreier seg om. Det at det her vår A og det her vår B, da, eller hva du kaller hva, det ikke så farlig, men du har I hvert fall pam pam I andre, pam pam I andre, og det hele greia I andre. Kjøper dere den? Ok, så hvis vi starter med den siste ledde, da, som hva blir dette? 5b I andre, ja. Nei. 5b I andre. Dette rett? Nei. Dette veldig feil, og hva feil? Parentes, ja. Her vi nødt til å ha parentes. Og som jeg har sagt til dere før, du kan aldri ha for mange parenteser, men det går inn for lite. Du får litt betalt sagt, du får så å si aldri trekk for å ha for mange parenteser, men det kan være noen ganger det unødvendige parenteser, det greit nok, det kan vi leve med, men har du for lite, da kan det bli feil. Ok. Og så kaller jeg det her som 2, og så setter jeg bare en parentes, for jeg kan sette så mange parenteser jeg vil, det bare for å illustrere et faktum, nemlig at jeg kaller den her for 2a, og så kaller jeg den her for 5b. Her trenger ikke parenteser, men jeg bare satt dem der fordi at jeg har lov til det, og jeg skal illustrere et poeng ganske snart. Dere enige I at dette uttrykket her det samme som står der? For den kjøper vi. At dette jo det samme. Right? Det 4a I andre, det denne. Og her 20ab, og da tar vi 2 ganger 2 4 ganger 5. 4 ganger 5 20, ja. Og så det a ganger b. Så denne der og denne der, samme tingen. Kjøper dere den? Og 25b I andre, kjøper dere at det det samme som denne? Enig? Så det betyr at dette og det der det samme. Ja. Du skal finne et total da, for den 20, for 20. Tenker det den som bruker 2 og 5, men det som finner noe som... Jeg husker ikke hva som fungerer så lenge siden.
Ja, jeg tror jeg forstår hva du sier da, og hvis jeg skal prøve å gjenta det, slik at det blir med på, slik at de andre også hører det. Er det slik jeg forstår det da, det da at slik, du forstår, slik jeg forstår spørsmålet da, er det at hvis du skal faktorisere sånne ting, det er å finne felles faktorer. Og her har vi en A her, og vi har en A der. Så det ser vi en felles faktor. Og det er helt riktig. Men her prøver vi på noe annet. Det er helt riktig det du sier. Og det at hvis vi skal faktorisere det her, så vi prøver å sette en felles faktor, for der er det en A der, og der er det en A. Da kan vi sette den utenfor, og så videre, og så en parentes. Da har du helt rett i. Det er en business. Nå ser vi på en annen business som har et helt annet tema. Her bare prøver vi å faktorisere, hva skal vi kalle det, internt, om du vil. Og bare bruke det enkle faktum at 4 er det samme som 2 i andre. Og 25 er det samme som 5 i andre. Det er en helt annen business enn det faktum at 2a minus 4a i andre b, det er det samme som her har du 2a, og så det er det samme som 2a, 2 ganger, 2 ganger a ganger a ganger b, og da kan vi sette den og den utenfor, 1 minus 2ab, blir det ikke det? Det her er en business. Dette er en ting, og da er det helt rett i, at da kan vi sette felles faktorer utenfor. Og det lærte vi om litt tidligere. Det vi prøver på her er bare noe helt annet, nemlig å faktorisere faktorer internt, skal jeg til å si. Så det her er en ting, og det her er en helt annen ting. Jeg vet ikke om det var oppklarende. Nei, ikke helt, men vi kan ta og prate om det etterpå, for dette er et viktig tema da. Så vi kan ta en prat på øvingstimen etterpå. Men la meg bare fullfølge det her, sier jeg midt i et eksempel, og så snakker Sia og du litt etterpå. Dette her er et uttrykk, og vi skal prøve å faktorisere dette. Det er det eksempelet her går ut på. Og så kjøpte dere det at dette kan skrives om på denne formen. Vi bare kaller 2a, kaller jeg bare for store a. Så 2a er store a, og så kaller jeg store b bare for 5b. Det er bare et navn. Så da blir dette 5b. Det betyr at jeg kan skrive denne her på formen a i andre minus 2ab pluss b i andre. Kjøp bakker den. Er dere enige i det? Hva er den setningen der? Skal jeg slå opp for dere? Dette var det vi lærte i time 1. Og hvis vi ser på den øverste der, som er første kvadratsetning, og så spør jeg igjen spørsmålet. Hva er det her lik? Hva er det her lik? Hva skal stå inni her? A
pluss. Bra. A pluss B. Ja, men det er minus der. Ja, det er, beklager. Bra. De som tar feil, det er minus der selvfølgelig. Bra. Det er helt rett. Minus. Ja, men så kan vi avslutte da. Man setter inn for A og B. Og hva er A da? Det er samme som 2 lille A. Minus store B, og store B er 5B. Faktorisert form. Med andre ord, dette kompliserte uttrykket her kan jeg via andre kvadratsetning bare skrive på denne faktoriserte formen. Kompakt og elegant. Dette trengs litt trening for å se, og vi må bruke litt tidlig metoden, for vi ser at her er det et eller annet lureri oppe i de andre. Her er det også et eller annet lureri oppe i de andre, 25 i det tilfellet her da. Og så er det et eller annet kryssledd. Og det kryssleddet var akkurat sånn at vi kan skrive det på denne formen. Jo, men da bare bruker vi det vi har lært. Så det her, det var en litt vanskelig oppgave, men en ganske god sådan, fordi at den står helt nederst på side 28, men der står egentlig bare svaret. Men det her er det som foregår behind the scenes. Og så det her litt mellomregning. Og det kan være sunt å skrive ned det her nederst på side 28, slik at vi får det, slik at vi ser hva som foregår mellom linjene. Så vil vi etter hvert se at det blir sånn det her, uten å gjøre så mye mellomregning. Så kan vi ta et sånt eksempel til. Og det er det andre eksempelet der. Skal vi se hvorfor det blir sånn som dette. Skal vi se. 8x i fjerde. Y i fjerde minus 2. Skal vi prøve å faktorisere dette? Dette er jo ikke så enkelt, men vi må stirre det litt i hjel og se om vi ser et mønster. La oss prøve. Ja, har de noen som helst felles faktorer? Er det noen faktor her som også inngår i dette uttrykket? To, ja. Enig. Fordi at 8, hvis vi kladder litt her igjen da, det er jo selvfølgelig det samme som 2 ganger 4. Så da har vi en 2 ganger 4 x i fjerde y i fjerde minus 2. Da ser vi at 2-eren der er felles, så den kan vi sette utenfor. Så da har vi på en måte satt den karen der utenfor, og den karen der utenfor. Hva er det som må stå inne her da? Hva er det som mangler? Jo, hvis den karen her har gått utenfor, og den har gått utenfor, så mangler vi igjen det her. Og da står vi igjen med 4x i fjerde, y i fjerde, og så 2-en utenfor der, er det minus 0 her da? Ja, hvorfor blir det minus 1 da? Det står 2-en her og utenfor, og så blir det ikke 0 da? Nei, for da kan vi gå baklengs og se da. Hvis vi tar pilmetoden baklengs, det blir jo 2 ganger den der, 2 ganger 4 blir jo den der. Og så blir 2 ganger 0, det blir jo 0. Og da må det være 1.
For du kan se på det da. Vi kan gange med en der, og det bare toren som går utenfor. Så en gang til det jeg sa der. Du kan det her bare en huskeregel. En sånn manipulerende huskeregel, egentlig. Dette det som står. Og spørsmålet hvis toeren går utenfor, og setter den dit nå, ja, da står vi igjen med ingenting der da. Ja, det ikke helt riktig, for om vi tar pilmetoden baklengs, så ser vi at da blir det ikke riktig. Men vi kan, som en huskeregel, så vi kan si at 2 jo samme som 2 ganger 1. Og det bare den toeren som går utenfor, og eneren blir stående igjen. Så en eneren der, en eneren der og en eneren der, er samme tingen. Så, en ting til. 2, og så tar jeg bare en hakeparentes for å skille noen parenteser her. Dere enige i at det her er det samme som 2x i andre, y i andre, i andre? Kjøper dere det? For det jo den regelen. Skal vi se, jeg skal ta og skrive den oppi her nå på tavla. Det jo den regelen her, som sier det at A, B, opphøyd i NT, det samme som A i NT, B i NT. Husker dere den, så vi lærte om faktisk på time 1 i dag, som sier at hvis du har en N utenfor, og opphøye den N utenfor, så betyr det at alt som inne i parentesen her skal opphøyes i NT. Altså A i NT, B i NT. Ja, men da prøver vi her da. Og her har vi 3 faktorer. Så da blir det 2 i andre, 4. X i andre, det blir X i 2 ganger 2, 4. I andre, 4. Stemmer. Så. Hva var det jeg gjorde nå? Det siste totalet jeg skrev opp. Hvorfor skrev jeg den toeren der? Er det riktig? Her står det bare 1. En gang til. Ja. En i andre eller ikke en. Det meningsløst, kan du si, men det ikke så fryktelig meningsløst, for det at det jeg nå kan gjøre, det følgende. Jeg tar en ny dåp. Har dere et forslag til hva vi skal kalle for store A? Er dere et forslag til hva vi skal kalle for store A? Er det noen som har et forslag til hva vi skal kalle store B? Er det noen som har lyst til å fortelle meg noe?
Det jeg spør om, det er hvorfor har jeg pluss der og minus der, og minus der og pluss der? Nei, det er egentlig bare for det kul. Sånn. Og det er jo fordi at A ganger B er fortsatt, men det er ikke en spesiell grunn. Og nei, nå var det kul. Nå har jeg lyst å vise dere litt grann teori om brøkregning, for det så vi på så vidt i forrige øvingstime. For nå har vi gjort det litt i øvingstimen, så vi har litt grunnlag, og nå skal vi se litt på teorien og hvorfor ting er som det er i forbindelse med brøk. Vi har forstått det slik at det fryktelig mange som liker brøkregning her, stemmer det? Hvordan side står det her i kompendiet? En også har det foran seg. Side 29. Ja. Da slår du på side 29 alle sammen. 1-6. Brøkregning. Side 29 i kompendiet. Og side 29 i kompendiet, der har vi startet med følgende setning. At det ikke går an å dele på null. Og det håper jeg dere har lært tidligere, at det ikke er lov å dele med null. Det går ikke. Så ser vi her at hvis vi ser på ligning 172, at kansellering, altså forkorting av brøka, det gjelder hvis og bare hvis. Det er ganging. Så jeg har lyst til at dere på den formelen her, der det står A ganger C delt på B ganger C, er lik A delt på B, fordi at den går mot den. Der vil jeg at dere skal skrive en pil. Ganging er kanskje litt barneskole, la oss si multiplikasjon. Multiplikasjon. Denne kanselleringen går fordi at det står gange her nå. La meg vise dere et eksempel der det her ikke går. Det er A pluss B delt på A pluss C delt på A pluss C. Kan de stryke den C-en der mot den C-en der? Nei, det går ikke. Fordi at her står det pluss mellom. Så da kan du ikke gjøre noe mer med den der. Det går ikke an å stryke den mot den. Det er ikke lov. La oss se på eksempel da. Hvis det her var riktig. Da skriver jeg, det er ikke lov å skrive galt på tavla, men jeg gjør noe lær. Hvis det her hadde vært A delt på B, skal vi ta en test. La oss si at A er, la oss si, 7 pluss 3 delt på 14 pluss 3. Så la oss regne ut av venstre siden av den her. Venstre siden av denne, og så før vi gjør kanselleringen, så er det her 10 delt på 17. Så tar vi høyre siden av den der, hvis det her hadde vært riktig, så hadde det her bare vært 7 delt på 14, og det er like en halv. Men her ser vi at venstre side er ikke lik høyre side. Ja. Men det første eksempelet så var det jo A pluss C delt på A pluss C. Det vil jo bli det samme, ikke? Da kan vi
Ja, riktig. Ja, det er sant. Ja, da det blitt en. Ja, så derfor jeg hentet meg inn igjen da. Ja, bra. Det er bra. Men det som er poenget her, det er da at når du har pluss her, så kan du ikke stryke C1 mot C1, og det her er et eksempel som viser at dette her er ikke lov. Dette er galt. Men når det står ganging her, A ganger C, eller på B ganger C, da er det lov å kansellere den C-en mot C-en når det står multiplikasjon. Står det pluss? Forget it. Begrunnelse? Der. A delt på B er det samme som A, sånn som det her, ganger C, ganger C. Og du ser at det her er bare forkorting av brøk, da går vi den veien, og utvidelse av brøk, da går vi andre veien. Så forkorting og utvidelse av brøk er egentlig bare omvendte operasjoner. Enten så går du den ene veien, eller den andre veien. Dette her er min huskeregel. Dere kan få lov å bruke den hvis dere vil. Og de prøver å si det at matematikk det er en forståelse, og ikke så mye husking. Og likevel så står det å fortelle om så mange huskeregler, men det er fordi at det er på en måte en story behind, bak huskereglene. Og hvis du husker eller forstår den storyen bak huskereglene, da blir det hele et forståelsespørsmål. Og la meg vise et eksempel. 1. 1 kan du gange og dele et uttrykk med akkurat sånn som du vil. Og den egenskapen der, og nå tar jeg igjen et trivielt eksempel, da, bare for å illustrere et poeng, at 7 er lik 7, det vet jo alle. Men da har jeg lov å gange med 1 på ene siden, og det er fortsatt riktig. For at 7 er 7, og 7 ganger 1 er fortsatt 7, så dette her er fortsatt rett. Men det er uendelig mange enere i verden. Vi sa jo det at 19,2, eller på 19,2 er 1. Men det finnes også en annen ener, for eksempel 1 er lik C ganger C, hva nå enn C måtte være. Jo, men det her, det er jo ikke noe annet enn en ener. Så det eneste jeg har gjort her, det er egentlig bare å gange med en ener. Og så har jeg fått det. Men så har vi også sagt det at, nei, å gange med en ener betyr ingenting, så vi kan bare ta vekk eneren. Ja, men da bare gjør vi det, vi bare tar vekk eneren. Så det å forkorte med en brøk, det å ta vekk eneren, det å utvide med en brøk, det å gange med eneren. Det er min huskeregel. Den kan dere få bruke hvis dere vil. Og jeg har antydet det via side 29 i kompendiet. Du ser her at A ganger B, altså er det ganger med en ener, for dere alltid lov til, av den grunn. Og så har jeg bare brukt meg av det faktum at en en er hva som helst, spesielt kan en enen være C-del på C, og da kommer vi dit. Vi vil ta nå et eksempel på brøkregning, og ta nederst på side 29. Eksempel. A er andre AB delt på 3A minus 3B er lik. Hva gjør vi her? Er det noen som har noen forslag? Hvis vi starter øverst da, på den øverste telleren.
Hvilke faktor er det som inngår både der og der? Er det noen som ser det? Hvilken faktor er det som inngår både her og her? A, ja. A gange. Og hva skal stå inn i parentesen da? A minus B, ja. Og hvordan ser vi det? Pilmetoden baklengs. A gange A gir A i andre. Da har vi gjort den. Og så må vi gange med den. A gange B gir AB, og så må vi rett fortegn. Den er der. Her da, hva som er fellesfaktor her? 3, ja. Så at vi 3 utenfor. Hva skal stå inni her da? A minus B, ja. Bra. Er noen som har lyst til å fortelle meg noe nå? Hva gjør vi i neste steg? Det gjør vi, ja. Jo, men var det ikke sånn at når det er minus og sånn, så har vi ikke lov å stryke? Ja, det er ganging her. Og da, hvis vi da skal stryke, så må vi stryke hele det leddet mot hele det leddet. Og da er det lov, for det står gange foran. Og da må vi ha hele parentesen, og vi står igjen A delt på 3. En siste ting med brøk. Og det er det som står her på summa brøkka. På side 30 stemmer det. Når vi skal legge sammen brøkka, summa brøk, det må vi skrive opp som et eget. Sum av brøk. Når vi skal legge A pluss B pluss C delt på B, da er det sånn at fordi at Bjørnar er den samme i kjelleren, da og bare da, med andre ord, 4 pluss 7 pluss 11 delt på 7, da har vi lov å sette 7-eren på felles brøkstrek, fordi at 7-eren er den samme i begge kjellerene, i begge nevnerene. Og da er det her bare å legge sammen 4 og 11, og det er 15-7. Når vi ikke har det, for eksempel her, så skal vi ha 5/6 minus en halv pluss 3/4. Så skal vi legge sammen brøker som ikke har fellesnevner. Da må vi lage fellesnevner. For det går ikke an å legge sammen brøker før vi har fått dem lik. Og hvis de ikke er lik, så må vi gjøre dem lik. Vi har sett nå i det kompendiet, en av løsningene som ligger der nå, at dere skal gjøre en del oppgaver som skal vi se. Nei. Som virker litt teoretisk, men jeg skal bare som en liten teaser skal jeg si til det hovedkurset, så skal jeg vise dere litt grann hvordan en typisk oppgavesett. Skal vi se om vi kanskje kan gjøre det litt bedre. Sånn. Og lagre lenke sånn. Og så legge inn på desktopen.
Sånn. Så vil jeg vise dere hvordan en typisk oppgave kan være i forbindelse med øvingene våre, som der vi setter i en kontekst for dere som logistikere, som studerer revisjon, som studerer petroleumslogistikk, og for så vidt også sykepleie og sportsmanagement, og ikke minst økonomer. Så lager jeg oppgaver i det hovedkurset som begynner om en uke eller to, så begynner jeg å lage skikkelig oppgaver som der vi setter i en kontekst, der vi skal regne ut her prosentregning, som har noe med eksempel fra Sundbåtene i Kristiansund å gjøre. Og her ser vi en del, og her en oppgave hentet fra bedriftsøkonomi i forbindelse med kostnads- og inntektsfunksjoner. Slik at her ser vi at vi har en del sånne funksjoner som vi på en måte kjenner litt igjen, og der vi får bruke all den der tørre kjedelige teorien her på faktiske oppgaver i økonomi og logistikk og sånne ting. Og her er det også et eksempel hentet fra et firma i Kristiansund. Og her skal vi regne på en del grafer, og vi skal tegne dem, og vi skal plotte dem, og vi skal forklare og finne toppunkt. Og vi skal komme frem til en del formler, og da ser vi at formlene vi kommer frem til, det er bokstavformler, og så skal vi avslutte med å sette inn tall, og så skal vi prøve å forklare hva det betyr i en økonomisk kontekst, og hvilke konsekvenser det får i logistikksammenheng. Men for å greie dette her, så må vi ha litt kjedelig og tørre teori, men de oppgavene vi skal ha i det hovedkurset kommer til å bli oppgaver som utelukkende dreier seg om ting som dere som fagpersoner vil støtte bort i følge senere. Og her er jo igjen en kostnadsfunksjon fra LO. Og her er en del grafer vi skal se på. Og hvis vi går helt til det bittere enda og ser på noen gamle eksamener, la oss se på det, eksamen. La oss se for eksempel på eksamen fra i fjor. Og de her, de ligger ute så dere kan se på dem. Skal vi se, lagre lenker sånn. Også desktop sånn. Hvorfor det tar lang tid? Der kom den. Så la oss se litt på den eksamen der. Den første eksamen der, det dreier seg om faktorisering, algebra og brøk. Snakke om sola. Det er det vi har drevet med nå i hele dag, og vi skal fortsette med i morgen, og det var oppgave 1 på eksamen i fjor. Algebra, faktorisering og brøk. Jeg tror vi får syne med det som står her. Så allerede nå så har vi gjort eksamensrelevante ting, og dette er noe som heter generalbudsjettligninger, som sikkert ingen av dere har hørt om, men de av dere som skal ha makroøkonomi, får den ligningen senere i studiet. Så det betyr at når dere er ferdig med mattekurset, så får dere en flying start i andre kurs, både i logistikk, revisjon, økonomi og andre disipliner. Neste oppgave. Dette er dere som er logistikere. Opp med han som er logistikere i en eller annen form. Ja, det er en god gjeng av dere. Følg med nå. Dette er i forbindelse med lager- og bestillingskostnader. Det koster å ha penger, nei, varer på lager. Fordi at du har bindet opp kapital, og det koster penger å ha et lager og drifte et lager. Så hvor mye eller hvor lite av materiell skal du ha på lager? Og det er en balansegang. Og det er noe, en verdenkjent formel som heter EOQ-formel, som vi skal lære om senere i kurset. Men vi skal gjøre algebraen og matta i det kurset her, og sette det i en kul kontekst. Og da skal vi gjøre litt derivasjon, så vi kommer med etter hvert, og skal finne frem til den formelen, og forklare å komme frem til denne verdenkjente formelen. Og hvis vi nå bare googler dette her, Economic Order Quantity, som den her heter. Skal bare se hva som skjer. EOQ-formula. Så vi fikk, altså Google hjelper med en gang, så gjør vi sånn. Tar vi den første linken som kommer opp på Wikipedia.
Og det her står det veldig mye om den her, både historikk og alt mulig rart. Og så skal vi se da, her, forklaringen av symbolene, der er grafen. Og det der skal jeg fortelle dere, det faktisk en graf som jeg har gitt jeg i eksamensoppgave. Forstå, plotte den her, og forstå. For så får vi et kryssningspunkt her, og det skjer akkurat i det punktet der. Jeg tror jeg har gitt det både på øving og på eksamen. Her er den formelen der nå, og det var den jeg oppgav på eksamen. Her er den store formelen, den grønne der. Den ble utledet både på eksamen i fjor og på øvingen. For at dere skal greie dette her, så må vi ha litt av det kjedelige her, men vi skal ganske umiddelbart sette det i en kontekst som gjør at dere umiddelbart får bruk for det her, om dere så økonomer eller revisjonsfolk eller logistikere. Derfor trenger vi matte. La oss ta en pause og ha en øvingstime etterpå.